Du er mye verre enn Georg. Du kan bare ta og holde deg unna meg. Jeg vil ikke se deg mer. Jeg redda deg jo. Redda meg? Hvordan da? Jeg som trodde deg på badekaret. Du ljuger. Mista høreapparatet. Du blør i panna. Hvorfor følger du etter meg? Vet ikke. Skal du følge etter meg lenge? Tror du?